soverommet ditt. Ja, gratulerer så mye på huge. Vi er kjempeglade i deg, Selina. God bursdag fra onkel, tante Kristina og... Ja. Lea Sofie var med. Det ser ut som Hea Sofie. Nei. Skal skrive ordentlig neste gang. Jeg synes ikke det stod stygt ut, fordi når jeg skulle lese tirsdag, stod det tirsdag. Jeg klarte nesten ikke å lese det. Du ser på mammavennen min. Nå må jeg se på deg som heter åpner papir, da blir det ganske vanskelig. Selina, når du blir 23 år gammel, så kommer du til å se på disse bildene og tenke en gang i livet så var jeg så liten. Jeg kommer til å se på det bildet når jeg blir 90, sånn at jeg ikke tenker på hvor gammel jeg har blitt. She's gonna look at the photos when she turns 90, so she doesn't have to think about how old she's young. Hun skal se på bildet når hun er 90, så hun slipper å tenke på hvor gammel hun har blitt. Dette ligner på Monster High fordi det står High. Det er sånn der vi skal pynte Monster High. Yay! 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 Hun sa ikke det, nå fikk pakken av oss. Å ja, tusen takk. We didn't get that right in reaction. We just got, oh, thank you. I know what this. Jeg må kalle det en bil fordi at jeg ikke aner hva det er ennå. Men det er bare ennå. Det her var ganske liten konvolutt. Selina, se på mamma. Ja, men da klarer jeg ingenting. Dette er for når du blir 100. Jo, da begynner jeg jo å tenke på det. Nei, det gjør du ikke. 90 er passe. Blir du bestiget? If they bribed her. Kjære Selina. Kanskje dette er alt for fint skrift? Nei. Ja. Ja, Lulesen. Ja. Dette her var fint skrift. Det var jo vanskelig å lese jo finere. Klar. Kjære Selina, gratulerer med nyårsdagen. Klem fra mormor, morfar og tante. Yay! Hvorfor blir jeg bestukket? Eller for å lage gavene dårlig? She's also just getting bribed because the gift is so bad. Vet om hun ligner på. Hun ligner som på legesekretæren. På grunn av gavene er dårlige, så må vi bestemme. Ok, kanskje det er der.
Tenker høyt med dette. Jeg spurte når hun skulle på universitetet når det stod. Hun skal ha en pølsebod, for det er alle mennesker som har gode jobber og er egentlig ganske ulykkelige. Hvis dette her er bare en tom boks, så blir det ja. Lina, skal vi ta pakkeplassen på sangen i morgen? Takk. Det bildet skal du se på når du blir 90. Da kunne jeg huske at mamma ville neste dag. Det er noe jeg feirer når jeg skal. Så er de noe den er ikke så spesielt. Ja, vi har på noe spesielt i morgen. Dette her ligner på en koffert. Jeg aner ikke hvorfor. Har du koffert da? Nei, ikke når det var mitt til å kunne se her. Er det dårlig presang da? Nei. Å, heldigvis. Men jeg skjønner ikke hvorfor det kommer starten her. Putter du greiene inni? Jeg må bare sjekke hvordan det ser ut inni. Noe sier meg. Ja. Vet du hva mamma skal gjøre med de? Hva? Hun skal sy de om til gardiner. Så man skal ha gardiner på rommet ditt. Jeg har allerede det. Gardiner. Ja, men så man skal ha gardiner i stedet for Miley Cyrus-gardiner. Den skal jeg sy om, Selina. Men dette her er Mm. Det er ikke noe mer oppi den nå. det er noe jeg skal vise deg hva. Ingen får vite ennå. En truseholder. Eller så kan truseholder bare så mye legge bjørn min oppi der. Vet du hva du skal ligge? Selina? Selina, vet du hva som ligger du oppe da? Alle dukkene dine. Var ikke det litt smart da? Det gjør man med alle Barbie-dukkene sine. Ja. Alle monster dukkene kan du ligge oppe da. Oi, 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 oi. Nå er jeg faktisk savnet. Er du fornøyd? La oss se på den. Hva er det for noe med den pennen? Det er sånn at du skal tegne forskjellige mønstre på. På hun?